Tysse Lift er en tilhenger som er hydraulisk nedsenkbar, og med disse hengerne kan du senke den bakre delen av hengeren helt ned til bakkenivå, slik at du slipper bruk av oppkjøringsskinner. Tilhengere med lift har lav påkjøringsvinkel og er enkle å betjene. Dette sikrer tryggere på- og avkjøring, selv med lavbygde lifter, maskiner og utstyr. Dersom du har behov for å frakte anleggsprodukter, tyngre materialer eller minimaskiner, vil en Tysse Lift gjøre jobben lettere for deg. Og ved å senke lifthengeren ned til bakken, slipper du unødvendige løft og utrygge situasjoner ved av- og påkjøring av større utstyr. Dersom du skaffer deg en lifthenger, kan de leveres med manuell pumpe eller elektrisk aggregat med batteri og lader. Tysse Lift kan også leveres med trådløs fjernstyring. Tysse Lift-tilhengere leveres med totalvekt 2-3,5 tonnsklassen. Tysse Lift kan også leveres med skapoverbygg.